Kjære tronen. Julens budskap er for mennesker av god vilje. For å forkynne dette i ord og tegn ble Gud selv menneske. Og slik viser han sin rettferdighet. For god vilje kan prege alle mennesker. God vilje er vår egen beslutning og kan bli vårt eget program for livet. Så henvender jeg meg til dere, for jeg vet dere vil det gode. Jeg vet dere vil være Guds medarbeidere. Ingen av oss har opplevd et år som 2020. Et virus som vi så vidt hadde hørt om for et år siden, har forandret alles liv. Fare for smitte, sykdom og død berører oss alle. Mange eldre og syke i vårt samfunn har måttet holde ut ensomhet i lange perioder. I andre land har gamle og hjelpeløse mennesker måttet dø uten medisinsk og menneskelig omsorg. Dette ikke på grunn av likegyldighet, det ble et spørsmål om kapasitet. I større eller mindre grad har vi alle måttet gi avkall på noe av vår frihet. Våre kirker og trossamfunn er ingen unntagelse. Gudstjenester må avlyses eller feires med svært få eller ingen andre enn presten. Det har vært meget vanskelig å besøke våre syke og gamle på aldershjem og sykehus. Savnet av sakramentene og fellesskapet er stort, og de fleste som vil delta i julens messer vil ikke få mulighet for dette. Jeg sier det med sorg, men også med håp, for det er grunn til å tro at denne tilstanden ikke vil vare så lenge. Vi forblir, alt dette til tross, mennesker av god vilje. Og kan godta at det er noe godt og oppbyggelig også ved savn. Vår åndelige innsikt er, tror jeg, dypere enn den var for et år siden. Og vår glede over messen og fellesskapet der, når dørene igjen åpnes for alle, vil være enda dypere enn den var for et år siden. Tusener har hver søndag fulgt messen i strømmet versjon, og mange forteller at de har fått en fornyet innsikt i hva åndelig kommunion betyr. På deres vegne vil jeg rette en takk til våre prester og deres mange medarbeidere for at de har kunnet gjøre messene tilgjengelige siden mars måned, hver dag. Det har vært øyeblikk hvor jeg har vært fristet til å komme med kritiske kommentarer til de restriksjoner vi er underlagt. Men jeg har på én unntagelse nær holdt meg tilbake, og det med god grunn. Vår regjering, våre kommunestyre, byråd og helsemyndigheter har gjort alt de har kunnet for å beskytte oss mot et dødelig virus. Vi på vår side har all grunn til å takke dem for klokskap og utholdenhet. Vi setter vårt lit til det vaksinasjonsprogram som snart blir påbegynt, og vi ser frem til at samfunnet igjen kan begynne å funksjonere som normalt. Jesus Kristus kommer til alle mennesker av god vilje. Ta imot ham, vår frelser, i god vilje. Gjør hans gjerning, og takk ham for alt han gir. Jeg ønsker dere alle en velsignet julehøytid, og min bønn er for dere.